Eskorten traff ubåten med synkemine. Bra. Det virker som britene gjør seg en del av jobben. Han nye første styrmann vår. Masse erfaring. Han har vært kaptein før. Nei, nå med han. Når han står alene på broa der, vil jeg gjerne vite hva. Konvoien har spredt seg. Nå skal vi gå en og en. Og eskorten blir trukket tilbake. Vi holder den opprinnende kursen. Det er det siste tyskerne forventer. Vi er ikke rustet for å seile alene. For helvete skal du spre oss. Militær overmakt. Ja! Eskorten er sjanseløs. Jeg har fortsatt nødmeldingen fra skip der ute. Jeg aner ikke hvor mange som er igjen. Og så mener at vi skal ligge stille. Og nå skal vi drive rundt som en skyteskive. Vi kan fortsatt snu. Det blir en omvei hvis vi skal til Murmansk. Dette er vår mulighet til å overleve. Vi skifter kurs. Han har fratt oss ut i en jævla selvmordstokk! Vet du at du kommer til å bli arrestert, forstår du det? Du er livredd! Du tenker kun på deg selv! Vi kommer fra sør-øst! Jeg trenger at vi står sammen nå. Hvis du vil redde liv, ikke bare ditt eget, så får vi lasta frem. Og da tar denne krigen slutt. Det er sånn vi kommer oss hjem.